kan ikke så lang tid på å gå ned. Kan bygge mer, ja. Ja. Så det er det. Men jeg har følt å ta timeout på et eller annet i den funksjonen på det som har egentlig. Så man har bedre tid. At jeg mener ikke det er risatt på meg fra noen tidligere skole. Og, for jeg har en tid på tid når du kjører hus kontra når du kjører direkte signal til PVS. Da skulle det vært noen signaler på lav med 10 sekund. I stedet så hadde jeg en bil på meg 1 sekund, så det virket jeg at det var for litt kult. Thank you.
många var det 88, 4, 6, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, Ja, bra, det som ligger oppe der nå. Ja, visst. Dette her, du føler ikke at det til å finne hvor platt han går ned I... Kanskje noe...